Ja, om det ikke er akkurat som en ny sesongstart, så er det utrolig deilig å i hvert fall være i gang igjen etter nesten tre uker spillefri i Eliteserien. Og for en godbit vi har å by på når fotballen ruller på nytt. Vestlandsderby mellom FK Haugesund og Brann. Og de har strømmet hit i biler og busser og båter. Og her kommer det akkurat. En endring sammenlignet med kampen for snart tre uker siden også for Brann da. Bergenserne tre poeng for å melde seg på helt der oppe. Nei, opp mot Vardji som vel ikke er i offside. Vardji først på den, så kommer Oppdal ut. Brann med alle spillere tilbake i egen boks når den løftes på bakre. Og så får de satt hodet på den også. Litt kortere denne gangen da. Nye dueller. Brasser den inn foran mål igjen. Grinheim med en avslutning. Brann med tre den. Går Jensen. Det er en interessant ball. Pallesen Knudsen. Korte corner sådan. Strand. Den er fin. Og Sandvik. Velde. Får tatt ned den og får skutt også. Det er ikke noe dårlig forsøk. Ruben Utgård Jensen skyter via en Haugesund-spiller. Wessler rett til Petter Strand. Berisha. Der er Pallesen på ball. Eller straffespark. Her får han tåa si bort på, og det er full kontakt mellom Pallesen, Knudsen og Berisha. Korrekt blåst straffespark det. Mot egne fans. Og så redder Sandvik også på returen, Vormgård. Så setter han den allikevel. Så er det Tidemann i duell med Bamba. Kloppes på hens. Fortsett å spille du, Tidemann. Så bommer grovt med den taklingen, og så blir avslutningen for svak. Berisha. Strand. Publikum vil ha skudd fra Petter Strand og får det. Fire mann i boksen med seg, og der er Vardji. Thomson. Petter Strand. Kan vi kombinere her? Får tilbake ballen, får skutt også. Ser du, jeg er ball på ball først. Jeg gidder ikke, jeg orker ikke. Det gjør vi. Og der er Omer ikke, Vorm går opp, og så kan Vardji få skutt, og så... Og Grinheim stikker den gjennom til Vardji spissvinkel. Frispark rett utenfor 16. Konsentrert, det blir Petter Strand. Den går via muren. Ballen får den tilbake, her er småtrang, Tronstad. Skutt! Acosta får headet den ned. Den er først på den. Det er Kallevold. Vardji får en kjempemulighet. Trekker ned! Oi, oi, oi! Kan Bamba få til her? Han får tatt den og skutt! Blir det Petter Strand igjen kanskje? Det blir det, og det er bedre. Fortsatt er det over tverligger. Interessant ball det, og der tar ikke Tidemann noen sjanser. Bamba. Ser Barmen på halsbretten, Bamba! Unnskyld, Barmen får... Tronstad skal skyte igjen, ja. Løkberg med friske bein, prøver å trekke seg fri. Over til Berisha, her kan det bli noe. Fra 16 meter, avslutningen! Bra brutt. Samuelsen, der er Acosta hugger til. Det er ikke over. Vardji, Vardji til avslutning! Berisha, Bøtters videre til Ordagic. Det er flere spillere der inne! En kjempemulighet for Brann som ikke er over. Petter Strand! Og er alle mann til pumpene for Haugesund. Så kommer innlegget. Og den sliter med å få kontroll på bak der. Og da sier Thomas Harald Hagen at det er over for denne gang mellom FKH og Brann. Uavgjort i Haugesund er egentlig greit. Det er vanskelig å komme her og vinne, men prestasjonen er ikke vi fornøyd med. Det er kanskje den kampen vi har sett svakest ut, synes jeg. Jeg skjønner at han faller, og jeg skjønner at det er en vanskelig situasjon for dommeren, men det er ikke straffe. Vet du om? Nei, du kan gi og du kan ikke gi. Liksom, det er 50-50. Men at jeg faller, det er jo sånn... Jeg klarer ikke å stå. Ja, han filmer ikke, det er klart. Altså, han må falle, det, for jeg er an i han. Det er sant, men straffe er det ikke. Du er an i han?
Ja, jeg aner. Jeg er borti da. Det er sånn som folk forstår. Teams listed in position number 3 against the teams listed in position 6. The following pairings. SK Brann will play Shamrock Rovers FC. FK Ratniki Nish will play against FC Flora Tallinn. Teams in position number 12. Position number 3. SK Brann or Shamrock Rovers will play either FK Kaunas Žalgiris or Apollon Limassol. And AS Schönes. Velkommen til Fosshaugane etter kampen i tredje runde i cupen. Sogndal mot sportsklubben Brann. Brann, de gjør flere bytte på laget fra kampen mot Haugesund. Og aller mest overraskende er det at Asar Karadas, han er på topp. Sogndal med avspark. Brannspissene går i veien for hverandre her da, så skyter, og så Berisha. Ikke offside, og så er den i stolpen, redning til Stranden, og den er god, og så Berisha, så rygger Dyngeland, og så setter den i stolpen, og så er det vel offside, ja. Tror den er grei. Så da, Holmen Hansen, nei, det der er jo en kjempetap og en straffespark. Og den er mål for Sogndal, og de har fått... Et drømmescenarie da. Står Brann veldig lavt. Ramsland står veldig alene. Sogndal prøver ikke Asar Karadas å ta den. Her er det jo kjemperom. For Jensen kan det være 2-0, og så må det være offside. Nei, det er jo helt utrolig å spille i offside i den situasjonen der. Sogndal nok en gang som vinner ballen med Jensen. Bra kan han skyte. Har med seg Sveen. Han skyter, og så er det nesten. Og så setter han utenfor. Ja, bare men. Nå er Brann med mye folk der. Strand. Og der er uheldig der. Uheldig der. Antonijevic setter den i målet. Og så er Karadas klar der inne. Nesten slår innlegget når, sånn ja, når det er mulighet. Når Karadas han vinner den, og så er det vel 2-1. Og da har Brann snudd kampen. Nei, det er ikke snakk om noe offside noe sted. Ordagic, han setter den i mål, og det er bra Brannspill. Og der får de betalt for at de har Asar Karadas på banen. Etter at alt lukta av cupbomber så lenge. Men det er dagens beste Brannangrep. Innlegger også der, ja. Men ja, Grøgaard er passiv. Brann og er ikke offside, Berisha. Så kan det være 3. Så kan det være 3. Men så går det for sent. Så Berisha en gang til, og der da. Ikke offside, Gili. Nei, så kommer ikke løpet der. Det er ikke offside det, på Ramsland. En kjempesjanse til utligner, så går det for sakte for Martin Ramsland. Vunner det meste, Antonijevic. Og så da, Bamba, nå har du sjansen, og så går han forbi. Og så da, hva gjør du nå? Ja, da Bamba, det går sakte, og det går baklengs. Bom på høyre, Haugen. Nå er det Kanmar Sogndals mulighet. Det er dagens høyeste klarering fra Sogndal. Vito Formgård, han blir der oppe. Ja, gjør det veldig bra, Formgård. Og så er det jo en kjemperedning av Dyngeland. Ta dette på, angriper først. Bamba, Løkberg ligger nede fremdeles. Skulle komme over. Det er jo det kjempebra, heroisk innsats. Og her kommer Strand mot Totland. Og han er rask Strand. Og så, ja. Gleder seg til kampen er ferdig. Og så da, og så da. Ja, så er det blåst. Det er offside. Så da. Roseth. Ja, den er akkurat litt for høy den. Og Brann kunne jo fort ha kontra inn et tredje mål også. Kan jo skje nå. Løkberg han virker jo i kjempeform igjen. Og så er det jo et under at det ikke er 3-1 til Brann. Men nok en god redning av Dyngeland. Og så da, så kommer Strand nå da. Nei. For Sogndal og Amar Ordaric satte inn vinnermålet. Brann slår Sogndal borte, tar seg videre til fjerde runde i cupen uten å imponere stort Lars Arne Nilsen og gjengen. Noen skal til mitt. B.
Brann. Ranheim møter Brann. Kristiansund møter Odd. Rosenborg møter... Fullt Sankthansvær tar imot Brann og Lillestrøm. Lillelagenes 83. møte på toppnivå i norsk fotball. Brann med litt forandringer altså. Men Haugen og Barmen inn på midtbanen. Barmen kommer til å være anker. Det er alltid vanskelig det å bryte ned et lag som kommer på bortebane for å forsvare seg. Her får han vel frisparket. Ja, går for voldsom kraft. Interessant poeng det om de tre da. Sammen finner et nydelig fotballstadion. Her er det nydelig fotball av Lillestrøm. Kippe. Ja, det er bra det av Håkon Oppdal. Får ballen tilbake fra Ordagic. Og en flikk videre der av Komsom. Dette er Bamba til Komsom. Og så presterer han og setter den utenfor. Zoom inn. Salkvist unna ut i rett rommet til Haugen. Ja, fine kombinasjoner igjen her. Krokstad får løfta den inn, så kommer de sent inn der ved Emil Galvez. Fint av Bamba til Berisha. Da har bare med seg Komsom. Der er han videre til Haugen. Som... Se, her ser vi at Lars-Arne Nilsen alldeles ikke er fornøyd. Sjelden sett han så misfornøyd så tidlig i matcher. Lars Arnesen var veldig tidlig på beina. En lav variant. Barmen. Og der er Berisha, det er bra gjort. Her er Wormgård! Dette er en veldig skuffende omgang av hjemmelaget Brann. Lillestrøm, de synes jeg gjør sin ting bra. Å få se flere som bryr seg enn det vi gjorde... Og det er en hjørnespark. Fredrik Haugen slår det inn her. Motsatt oppgjør i fjor var i en legendarisk brytekamp med han som fikk hodet på ballen der. Ja, her fyller de på. Kommer til en mulighet. Haugen over kippet. Ja, det er bra slått. De har mye ball nå, Brann. Berisha. Haugen. Som river hull i forsvarsmuren til Lillestrøm. Det er en vakker avslutning av Gilbert Komsom. Det blir en strålende kontringsmulighet for Brann her. Berisha motsatt starter Komsom. Ballen når aldri fram dit, men de vinner den tilbake ved Yttergård Jensen. Og bruker fart Komsom. Går for avslutning og farlig retur. Der er Yttergård Jensen. Strand her. Fått litt mer momentum etter skåringen Brann. Berisha tilbake igjen til Komsom i stolpen denne gangen. Moses header videre, og så blir det en avslutning på mål fra Frode Kippe. Men dette er bra gjort. Ja, her blir de satt kraftig under press, og dette er Krokstad. Innlegget kommer, der er Pedersen over Hanno Acosta. Moses her, skuddet i tennis, og så avslutning fra Anton i stolpen. Der er Moses for en eventyrlig mulighet. Armen til Håkon Oppdal, det er meget godt gjort. Ordagic. Ja, se da, hvor flott han gjør dette, Bosnjern. Det er strålende gjort av Ordagic. Poengene blir værende i Bergen, og han har fått rotert på mannskapet sitt, Lars-Arne Nilsen. Ja, jeg føler great, hard working, så det er det resultatet av hard working, ja. Jeg synes vi bør dominere mer og skape mer sjanser og trykke litt mer til og kjøre litt mer over dem, rett og slett. Nei, altså vi har spilt gode kamper tidligere og ikke vunnet. Men nå har vi spilt 2-3 dårlige kamper og vunnet, så det fotballen er jo sånn. You put some pressure on yourself to score after criticizing the coach and being left out of the Sogndal match. Were you surprised that you were back in the team today? No, I was not surprised because I didn't do anything for bad intentions. So vi har jo ikke problemer internt om det kommer en utblåsning fra Gilbert Krosrom. Det er sånn som skjer. We are a big family, we love each other, everything is fine. Arena.
Brannspilleren har fremleis venner i Ranheim, inkludert Mikael Karlsen. Vi gir han nå i hvert fall for å se hvordan det går etter kampen. Vi trengte ikke vente til etter kampen, for 24 minutter gått i det smell mellom de to tidligere lagkammeratene. Karlsen får guldkort før han diskuterer videre med Løkberg. Før den tid var det bedre stemning, i alle fall hos Ranheim. Blakstad går på skudd, og der er det scoring! Et herlig Ranheim-mål! Og det skal skje mer etter pause. Mats Reginiussen er mannen bak ei fortjent 2-0-leding. Den ledinga er ikke farlig i det hele. For hvem er der det skjer etter en corner? Der er Ola Solbakken som sender Ranheim opp i 3-0-ledelse. Legg også ut, der er Blakstad, og der er det 4-0 til Ranheim! Kampen ender 4-0. Kristoffer Løkberg får et trist møte med sin gamle heimebane. Veldig svak kamp også, det er effektivt og godt Ranheim-lag som skår på sjansene sine og er bedre enn oss. Vi greier ikke å skape sjanser, vi greier ikke å få spillet vårt å sitte, og vi slipper inn mål som vi ikke skal slippe inn, så det er alt for dårlig. Tåke og bølger, og i hele tatt sånn som det skal være på Vestlandskysten når to av landsdelens stoltheter braker sammen her. Molde mot Brann. Tre mann bak da, Egen Rismark til venstre, Borm går i midten av Kosta til høyre for Lars-Arne Nilsen. Tenist og Kristiansen er løperne opp langs kantene. Svein Overmoen har fått satt i gang stoppklokka. Vi ser et Molde som blir spilt langt tilbake i banen av et friskt Brannlag i begynnelsen her. Molde-laget, den piskes inn foran mål. Klokkereint i stolpen. Ja, godt slått igjen også. De har et svare strev med å forsvare seg. Aursnes. Rett ut i returrom til Haugen. Og så får han slått igjen. Ja, får han snuse der. Og så er redning på, nærmest på strek. Her kan de få en bra mulighet. Petter Strand kommer barmen inn bak her. Og han er god på hodet, men der får han ikke noe trøkk i headingen. Skulle jo vært et frispark på Hesta, men det var klar for å la ballen. Dette er bra av Yttergaard Jensen. Så er Wolf Eikere. Og etter hvert lykker James. Ja, så kommer Haugen igjen. Flott spill av Molde. Molde er komfortable med å spille seg fram på denne måten, og de gjør det jo så fint også. Bakre stolpen opp, og Bjørn bak, og så er han der og redder! Og så får de redda på streken der! Flott inngripen igjen av Håkon Oppdal. Back over! Ja, nå er de under beleiring, Brann! Og se hvordan de pøser på her! Ny blokkering denne gangen fra Barmen! Fisker den inn fra mål, Oppdal. Petter Strand. Forbi Barmen og Berisha. De har offret seg innenfor 16 og hatt litt marginer med, som gjør at det fortsatt er 0-0 her. Ah, nydelig av Erkesta til Knudson. Kommer det nå da? På blanke kasse. Der er det pause, sier Svein Oddvar Moen da. Ruben Yttergaard Jensen, det er bra inn rett opp i lufta fra James Kranich. Ja, og lar han den sprette Bjørn bak. Petter Strand er der, og da lager han vel frisparket. Ja, igjen så ligger han fint på grensa der, Oi. Å, det er et soleklart straffespark. Ha! Berisha. Ja, litt mer trøkk i Brann i den andre omgangen. Igjen kommer han til heading Barmen. Rismark som får hedda videre, der er Wormgård, og her da er det Ruben Yttergaard Jensen med høyre foten som sender Brann i ledelsen på Aker stadion. Brann altså som var, ja, kombinerer de fint igjen, dette er Barmen, inn til Berisha. Her er Oi! Kristoffer Haugen først. Og gjennom hele feltet til Hesta! Ville Rolandsson, bra gjort det. Kommer Berisha etter, men se, de har jo knapt spillere inne. Fine kombinasjoner her. Berisha presser Bjørnbakk. Ja,
bak i feltet. Der er Bismarck Costa. Den sprette kommer potensielt i trøbbel da. Det gjør han virkelig også. Her kommer Petter Strand. Innefaller han mål er Berisha. Den er for lang for spissen. Brann bolle ball ut til Barmen. Barmen. Ja, fantastisk gjort av Veton Berisha her. Kommer seg, ja, det er jo litt av balansen når han skyter der. Mener han blir dyttet. Fytter seg forbi en mann og sinne venstre foten. Og se på Håkon Oppdal! Har du sett for et keeperspill? Ja, fint for Haugene på første tørst til OE. Og det er nytt straffespark. Leke James. Det er så kaldt og bra satt av Leke James. 1-1 i Molde. Og skapt sjansene. Her kommer Berisha. Og passning fra Strand. Og det er en eventyrlig mulighet. I spissen foran eget mål. Og det er fin ball til Berisha. Kommer rundt Kranil. Skal de stjele det? Og så går den på tvers av hele målet. Her kommer Berisha. Denne gangen er offside. Ikke. Det ender 1-1 her for første gang med Molde. Avgi poeng på hjemmebane. Jeg tror vi fokuserte riktig før kampen. Det gjelder å stå imot. Molde er et godt lag. De kommer til å komme til mange sjanser. Vi, både meg og forsvaret og resten av laget, vi offrer alt for å hindre de oss og få mål. To uker på rad nå at spillere går ut og kritiserer deg i media. Blir du i tvil i det hele tatt når det er noen som går ut mot deg? Nei, jeg har pratet med spillerne selvfølgelig etter det som jeg fikk høre i går, og det, jeg var nok så sikker på hva jeg fikk som svar, og det synes jeg gutta viser ut på banen i dag. Når du først skårer, så skårer du med høyre foten. Ja, altså jeg har sagt at jeg må opp på dødball, og da er jeg livsfarlig. Det ser du. Men jeg trodde den høyre foten din først og fremst var til å stå på. Jo, men jeg er ute på den i skjul. Så... Se om de kan komme seg tilbake på vinnersporet, sånn skikkelig med en brakseier mot Mjøndal. Spennende da at de går ut i denne 3-5-2-formasjonen. Rolandsson kommer inn på høyre wingback. Tjeneste ikke frisk til å starte denne matchen. Der er vi i gang. Det er Rolandsson som har startet. Tett innlegg allerede i kampen. Han får et nytt forsøk, men det blir keepermatt. Det er det for enkelt for Mjøndalen å forsvare seg mot dette. Det er en lurvann. Berisha ligger tilbake, så kan Ordagic komme, men går forbi. Og får ikke det med seg, men så kommer også etter hvert en avslutning. Så er det Ordagic, og han blir jo tatt på et vis av Solholm Johansen. Det er Ordagic. Løfter inn, men det er Mate nok en gang for Feilum, som setter jo hurtig til Åsmundsen. Ja, kommer offside-laget. Ser vi at den er vel tvilsom også når vi ser Latifu. Utgå Jensen. Han vurderer seg nærmere målet til Feilum her nå. Vi kommer med en avslutning også fra Strand, men der er Åsmundsen. Alternativene hos Brann har ryggen mot mål. Litt fra Strand, men på hjemmelaget så er det Ytterborg Jensen og Berisha. Inn i 16 i hvert fall. Kan komme på skudd da Ytterborg Jensen med venstrefoten, men det er venstrefoten som er mer kjent for. Åsmundsen mot bakerste, og det er nesten det at den mot bakerste av fra Berisha. Tyler Rolandsson. Nå slått inn, og der er Jansen. Hjemmelaget fremdeles sliter litt med å finne ut av det den siste tredjedelen. Kommer Berisha ikke offside. Innlegget, ja, det er et lurt innleggsforsøk. Spiller mulighet også for Brann her, og det får de nesten til også. Luft under den opp mot Brustad. Det blir en... Vito Vård Jensen har en liten flikk, og så er det Vito Vård med en kanon, men klarer ikke å presse deg ned under tverleggeren. Det har vært en litt traust første omgang dette her. Sånn som det har vært for Brann på hjemmeballen denne sesongen. Det har styrt spillet. De klarer ikke å skape nok store målsjanser. Der blåser også Tom Harald Hagen av. Og vi hører at det pipes i hvert fall litt. Ja,
Ja, det er sikkert ikke en artig kamp å se, så jeg beklager det. Nei, vi er unøyaktig på siste tredjedel. De er flinke å stenge rommet for oss. Så kommer Giller Olansson og Berisha, men det er en god redning ved Etestrand. Med innlegget, ja, det er godt gjort. Kostarikaneren til bosniske Ordagic, som kommer seg rundt, kan få lagt inn også. Holder seg på beina Ordagic, mot bakerst, men det blir for mye luft. Inn da med en annen type spiller. Det er bra stopperspill av Solholm Johansen, og så er ikke det like bra. Det er en skummel tilbakespillspasning. Innlegget mot Ise til Håkon Oppdal, som setter igjen hurtig, setter i gang glimrende opp mot Fredrik Haugen, som har kommet til din offensiv rolle. Han har erstattet Barme, viser fram passningsfoten. Ruben Kristiansen kan gå for skudd, men treffer i stedet med Åsmundsen. Så Rolandsson. Her er Kristian Gauseth. Vånesparket mot Bismarck Acosta. Ja, Ordagic. Og Strand legger tilbake, så er det Rolandsson. Men det ble litt bremset på veien mot mål. Ja, får lagt i. Der er Berisha, og der er Quint Jansen. Det er Sondre Liseth får rettvendt seg. Har på seg to mann. Brockmann, så er det Dragsnes, kan du skyte av? Fra Fredrik Haugen mot første. Haugen og Rolandsson, da kommer Haugen. Så er det Berisha som prøver å rettvende seg. De holder ballen i laget. Ja, inn mot Strand, og det blir litt for høy den. Interessant posisjon for dødballfoten til Fredrik Haugen. Inn i Mølja, og det er en kjempesjanse for Ordagic. Ja, en frekk flikk fra Fredrik Haugen. Og så, om Dragsnes gjør det der bevisst, så skal det være indirekte frispark til Brann. Her er det Berisha. Og Kristiansen. Gauseth. Her er skriven, den er skummel. Et voldsomt brandtrykk her nå. Så da skal skåringen komme, legger inn, og de står i kø, men Latifu. Det er en strøken pasning fra Stian Åsmundsen. Nå kommer Sell inn i boksen, får lagt inn. Nytt innlegg, så er det William Sell, og så går Gauseth og Sell på samme ball. Nytt innlegg, der er Acosta, og så kommer Faye Lund. Til Dragsnes innenfor 16, og underholdningsverdien har vært lav. Men det deres gikk vel ut poeng, og der får vi nesten. Men det ender med ett poeng til Brann, og ett poeng til Mjøndalen. Det har vært en trist affære for publikummerne som har vært på plass her. Det å lære til deg, det var flink å forsvare seg, men vi var bare ikke gode nok til å bryte gjennom den muren som var der i dag. Det jobber vi med hver dag. If we win today, would be perfect. Now it's not, and we go. Okay. De buer til pause. De kan bue på slutten fordi vi ikke vinner. Det går helt fint, men ikke når du holder på sånn til pause. Det som gjenstår før sommerferien? Nei, nå skal vi ha en veldig spennende kamp om fem dager mot Ira, så det blir jo veldig spennende. Vi skal ut i Europa. Får vi se om vi greier å løfte oss noe hakk, for vi må nok opp noe hakk, skal vi ha sjanse til å gå videre. Risbak, Heddesund er ut igjen til Tennisted som skyter, og så skyter i mål! Har du sett? Har du sett for en skåring av Tayo Tennisted? Han er Valerik! Han tar baklengshalto! Og Brann har fått en drømmestart på Europa-ligaen! Ja, fantastisk skåring, og det er med venstrefoten også. Han får ballen, plukker han opp i returrommet, tar et nydelig tøtt på brystet, og klinker den ballen i mål. For et mål av Tayo Tennisted! Om vi var i sjokk da Bismarck Acosta skåret på karatespark i Bodø, så er vi nesten like overrasket nå. Men da har Brann fått den starten vi håpet på. Mange dødballer av den typen for Shamrock. Skal vi se om det kan bli noe farlig av denne. Han tripper som vanlig, og så slår han den inn, og han slår den godt, og det er det! Ja, da er det Shamrock plutselig som har det beste utgangspunktet. Det var akkurat dette som ikke skulle skje.
Ja, og det bare blir straffet, som jeg var inne på, med å lage alle disse her unødvendige frisparkene i farlig posisjon for Shamrock. 1-0 her, et kjemperesultat for Brann. 1-1, et kjemperesultat for Shamrock, og så får Berisha i bakken, og han får det! Straffe til Veto Berisha og Brann! Veldig riktig straffespark, godt touch, ja, det er et krystallkast straffespark, og det er godt dømt. Han slår en herlig tunnel på Lopez. Veto Berisha. Åh, den er limt i hjørnet! 2-1 til Brann! Det er et veldig godt straffespark. Keeperen går rett vei, men han har ikke sjans til å nå ut. Det er så hardt og velplassert. Det er et veldig bra utført straffespark av Veto Berisha, som også skaffet Brann det straffesparket. Da er Brann på riktig spor igjen. Og det har vært kjedelige kamper mot Ranheim. Dahl ut, dårlig kommunikasjon og målet tomt! Kontroll. Langt fra Oppdal, han stusser den rett i Veto Berisha, som nesten kan gi Brann 3-1! Korsån. Inn i boksen, nydelig tunnel, og så avslutter han! Det er nesten! Oi. Så er det Tenniste som mister, denne kan bli stor, her kan Finn komme på skudd! Og Brann slipper unna, Bismar og Kosta med en viktig... Ikke i neste trekk, vel? Jo, da han rekker den, og da er det plutselig kjempefarlig, han kan komme hele veien mot det. Oppdal er Green, løpes opp av Tayo Tenniste. Ja, denne lurer også, og flagget ned og inn foran. For en redning han gjør! Håkon Oppdal! Blantsson fint ut til Fredrik Haugen, som har plass foran seg. Og han går på et overraskende skudd, Fredrik Haugen! Her kommer Brann. Her kan Petter Strand komme. Bamba kommer. Fredrik Haugen er helt til høyre, og Strand finner Fredrik Haugen. Fredrik Haugen med litt uheldig berøring. Heddes på mål, og Heddes i mål, og det er krise for Brann. Akkurat det som ikke skulle skje, det skjer. Og nå er det Shamrock som reiser fra Bergen med et fantastisk resultat. Ja, det er 4 minutter på overtid. Brann-supporterne setter sitt merke på Dublin. Om lag 3,5 timer før kamp så er de på plass her på Mercantile Pub, midt i hjertet av byen. Betyr disse kampene noe spesielt for dere supportere? Ja, det vil jeg påstå. Det er jo drømmen om Europa, så det er kjekt å komme seg ut også. Og se noe annet enn Brannstad. Hva er det som gjør at du bruker tid og penger og ferie på å reise til Dublin for å se Brann? Det er den gleden i de få gangene det går veldig bra. Det er jo ikke alltid så gøy å holde med Brann, men når det først går veien, så er det veldig, veldig stas. Den er fin! Bamba er alene igjen nå, Bamba runder keeper, målet er åpent, og han setter skåringen! Ut av intet! Innbytteren leverer! Og akkurat nå er det Brann videre! Ja, det er herlig gjort av Bamba. Innbytteren. Flott steg. Keeper er på all distanse, og da gaper målet. Rismark mot Carr. Opp i lufta. Carr gjør en god jobb der for Shamrock. Får den ballen der, Burn! Og den sitter! Og der er det 1-1! Det er den store, store profilen til Shamrock som gjør det. For en Carr. Finn er en nydelig vending av spill for Shamrock. Men så kommer den lange mot Carr. Rismark kommer seg på riktig side i hvert fall, og så rulles den ut, og så sitter den i mål. Her er innbytteren som skårer. O'Neill. Gary O'Neill. Det er banestorming, og det er ekstremt tidlig.
Daniel Bråten tar med seg målen. Bråten skyter, og det er bra treff fra Bråten. Og så Hernandez. Det er spørst om Stabæk kanskje er litt heldig. Skåret ut to hjørnespark sist og har for en mulighet. Boinen, se den ballen fra Boinen. Og så er det Frank Boli. Og så går han over henne. Berisha kan avslutte. Gå for lengste. Forlenger den. Ballen ut. Det er bra spill. Og så nå. Der er det 1-0 for hjemmelaget. Der kom skåringen. Nok en gang, og her Anke Olsen, og ligger 2-0 i lufta. Skal det komme? Det gjør det også. Vetam Berisha dobler ledelsen. 2-0 til Brandt. Kjører bare på nå, Brandt. Se på redningen fra Sandberg. Han gjør dette på egen hånd. Bråten, så skårer Daniel Bråten. På en sjelden visitt i andre omgang. Ex-Brandt-spiller Daniel Bråten feirer forsiktig. Så nå skal det kriges. Det er så nære! Den hører Jønsson. Bort. Jeg synes det er tull. Han må få lov til å reagere, Janne Jønsson. Det er en spennende fotballkamp og ligger under med 1-2 og prøver å redde. Ranheim med 5 på rad uten seier. Brann med 5 på rad uten tap. Men Ranheim har en statistikk på sin side. De har slått Brann både i serien og cupen i år. Og det uten å slippe inn mål. Det har Brann tenkt til å gjøre noe med. Berisha fyrer løs alt etter 40 sekunder. Nærmer oss 20 spilte når Bamba har fått ballen. Bamba holder på ballen, og Bamba fyrer løs. Hadde skyt, og det er mål! For Brann, det er Dauda Bamba som brenner til. Brann fortsetter å presse på. Barmen rett utenfor. Og så, på tilleggstid i første omgangen, Arving Berisha prøver å legge en til Bamba, og så er det straffespark. Han går over inn i det her, Berisha. Billig straffe til Brann. Jeg har ikke heldig med hva han blæst, bare det virker ikke som det er noen andre som forventer at han skal blæst heller. Så... Kaptein Wormgård tar ansvar fra straffemerket. Sender den i nettet til 2-0 for Brann. Ranheim litt mindre svake etter pausen. Overlatte til Blakstad. 5 meter til side for mål. Brandkeeper Håkon Oppdal nærmest arbeidsløs i denne kampen. Må trå til litt her. Tap skal vi følge med Halseth her først. Så Ivar Soli Rønning. Særdeles nære en scoring her. Og når Ranheim selger seg stadig mer offensivt, blir det store kontringsmuligheter for Brann. Ingen offside, sier assistentdommer. Og 3-0 for Brann. Da det er Gilbert Komsson, og endelig får bergenserne valuta for alle overgangsmulighetene. Vi hadde 2-0 hjemme mot Stabæk, og vi rotet det til å få 2-1. Så vi må være flinke til å kontrollere kamper og drepe kamper når vi styrer dem. I dag gjør vi det meste rett, synes jeg. Det skaper ikke så mye på oss, så vi har egentlig full kontroll. Draksnes slår inn med en gang.
Han skyter opp. Da vinner den. Dada Bamba får rett med seg. Han også med seg Berisha. Går selv. Så setter Dada Bamba den i mål. Mannen som mest sannsynlig skulle vært utvist i situasjonen med Simen Wangberg. Han... så hentes den i eget mål. Rett til Vallakari! Ja, det en perleskår! Magnus Andersen bruker også finmarkingen. Det godt slått! Og det en helt fantastisk skåring av Tromsø! På her nå. De presser på for en redusering. Inn i feltet. Ja, dette ned! The grand old man, Oscar Karadas! Fra Bård Gård, opp mot Karadas. Da vinner han duellen! For en redning av Kongsson! Det skjer ikke noe gærent, men den! Ja, han virker helt kjørt. Brann med disse 11. Det jo da så noen endringer. Merker oss at Gilly Rolandsson inne på laget. Nederlandsk kraft, det blir Petter Strand, og vi en spiller, og da går det i mål. Og så det Brann som leder på Åråsen. Det vel kanskje Krokstad som egentlig flukter den videre og uheldig. Eller det Tam uansett, Petter Strand. Galvis. Det en fin stikke, spiller den i riktig rom. Kinn Mikkelsen med innlegget langs bakken, og bak i feltet. Det bevisst at han legger den ut på 16 meter. Så mener Oppdal at det LSK-spillere vel i offside som forstyrrer han. Det må være det det reageres på. Men det åpen var det rom å angripe i for Brann. Ruben Utgaard Jensen. Bra spilt til Ruben Kristiansen. Og en retur! Og så det Brann som tilbake i ledelsen. For bergenserne. Har ikke med seg så mange forløpig, men landslagsspilleren fra Færøyene, han bare driver fremover. Skal han utfordre en mot en mot Raffen Rolandsson. Går for skuddet! Det prattfullt! Hva
Kastet tøft, akkurat det spillet fortsetter. Ballen pumpes opp igjen i feltet. Og så blåser selvfølgelig mot Kim Mikkelsen. Og bra tenning her nå. Det kunne kanskje vært et frispark, men Lysum beholdt jo ballen, og så kommer dette. Brasseforsøket da, fra Kim Mikkelsen. Husker han skårer på Brassespark mot Sogndal. Det er jo ikke pent. Treffer Rolandsson i ansiktet. Legger like gode planer som Egon, men heldigvis for Brann er Nilsen-banden bedre enn Olsen-banden til å sette planen ut i praksis. Vi ble litt fintet ut av dagens lagoppstilling. Vi sto barmen på spissen der, men det var en annen mann som jaget foran. Hvordan var dette her? Nei, det er kjekt. Det var å spille helt fremme, så fikk meg en scoring også, så da var det greit. Vill jubel over tre svært viktige poeng etter en uke med full selvransakelse. Det er ingen. Jeg skal se hva jeg har gjort galt, og hva jeg kunne gjort bedre. Og så har jeg bedt deg om å gjøre det samme, at de kommer med at de prøver å gjøre det beste ut av det situasjonen, og at de ikke skylder på hverandre og gjemmer seg vekk. At vi, i dag skulle vi tørre å spille det der. Og Lars Arne Nilsen fikk akkurat den responsen han ønsket. På en dag der både Bamba og Veton Berisha manglet, var det fellesskapet som sto frem. Vi har hatt litt tøft nok i veken nå, sant? Når vi tapper to kamper mot lag som vi alle forventer at vi skal ta. Da er det, kan det være tøft i Bergen. Det må vi på en måte vise alle som bryr seg om Brann. Ja, at vi skal i hvert fall blø for drakta, at vi skal i hvert fall få det grunnleggende på plass, at vi skal stå frem som et lag, og det var egentlig budskapet i dag. Vi får ta resultatet vi får. Og nå øyner brandsjefen et lite håp i medaljekampen. Nei, så lenge vi er med, så er det jo et håp. Vi henger litt etter, vi må nok ta komme inn i en god sti. Men som sagt, det er mulig, og vi skal gjøre alt vi kan selvfølgelig. Hvis Odd blir Norgesmester, så kan vi komme ut til Europa med fjerdeplassene, så det er mye å spille for, og vi er ikke så langt bak. Jeg hadde jo lyst til å sprette champagne i går, selv om jeg ikke har champagne, men nå har Brann vært så ustabile at selv om Brann vant en kamp i går, så går jeg ikke bananas. Ingen skriking. Nei, men du går ikke an å bli klok på det. Nei. Det gjør bare ikke det. Altså, det går ikke an å bli klok på det. Det er ikke noe mønster i noen ting som helst. Hvem som fungerer, hvem som er i form eller ingenting. Jeg skjønner ingenting. Altså, det mener jeg. Lag er ikke satt for siden. Nei, det er fra hånd til munn, eller hva du skal si. Altså, plutselig er Ruben Ytter, går Jensen, så er det bra. Så i noen kamper, så plutselig virker ikke fint å formgå. Jeg blir ikke klok på det. Sørli. Og det er en nydelig ball av Sørli til Pellegrino, som skårer i sin tredje strake kamp for Kristiansund. Sondre Sørli, som vi snakket om, i rommet mellom vingbekken og midtstopper til Brann. Finneren. Fint møtt av Torgel Gjertsen. Som tråkler seg gjennom hele forsvaret. Som setter i gang Pellegrino. Vi stormer på med spillere! Det kunne vært 4-0, skulle du. Det kunne vært 4-0, Freda. Verden har satt fart opp og ned denne venstre siden i første gang. Dette er en meget bra innlegg også til Petter Strand. Her kommer Castrati! Ja, får nå i mul. Thank you.
tar en titt på hjemmelagets startelver. Mange forfall på grunn av karantene og skader. Prekt initiativ. Og så utgår Jensen mot Berisha i trengt posisjon. Ja, oppløftet takter, sett med brandøyene her. Se på Ruben Kristiansen, fint offensivt initiativ. Og så Berisha, og retur. Når ikke Eggebø fram på den. Angrepet er ikke over. Sånn, hjørnespark for hjemmelaget. Og Haugesund kan kontre. Denne sjansen bør de ta vare på. Sandberg. Ja, herlig stikker igjennom til Sondre Tronstad. Alene igjennom. Og heroisk av Ruben Kristiansen. Det er en spennende ball inn. Satt hodet til den også. Rohit Sagi sjekker klokka. Det er slutt til pipekonsert fra Brann-fansen. Brann målløse av eget gress. Dette liker Bergens publikum meget dårlig. Ja, det er noe som mangler i hvert fall, men vi må skape større muligheter. Vi har ball i og rundt, synes det sier som heter, men det blir liksom ikke... Ja, men man sitter ikke med den følelsen av at nå blir det scoring. Hva forteller sånne kvelder deg med tanke på fortsettelsen? Nei, jeg tror at de som... Nå snakker jeg jo litt med supporterne etterpå. Jeg tror de forstår situasjonen litt nå. Sånn. Du har altså Strand, du har Bamba, du har Gilly, du har Ordagic med flere ute. Vito må av på slutten, og så har du Yttergaard Jensen som må stå over i Trondheim. Hvordan ser det ut når dere skal opp der om noen dager? Nei, det er det. Vi må rett og slett ta en liten samling i bånd, og det... Dette er laget han har grublet seg fram til. Lars Arne Nilsen, Bismara, Costa, midtstopperen, fortsetter som anker på midtbanen. Thomas Grøgaard, som kun har vært på banen 39 minutter siden midtsommers. Han er indreløpet sammen med Barmen. Sånn, dette gjør han flott også til Grøgaard! Grøgaard! Ohoi, hvilken mulighet han får! Thomas Grøgaard! Han er jo ute av balanse i det han skyter her, så det er jo ikke noe optimalt. Hvis du tvinger meg, så sier jeg straffe til Grøgaard. Samuel trikser seg fram og får lagt den inn til en totalt umarkert Alexander Sødlund. Og der skal du jo score! Og der da, Sødlund, og hvilken retning igjen! Stille, han bør ikke hoppe en gang. Og så heter han fra 7 meter, det er... Stikker til Sødelund. Prøver å finne Mike Jensen, og der er det så nære 1-0 for Rosenborg. Ja,
Ja, vi blir nok litt trøkket, men vi har vår sjanse vi også, så ja, vi skal være fornøyde med poeng her, tror jeg. Vi har noen store sjanser som heldigvis klarer å holde de ute, så det er godt. Det er stor forbedring fra forrige helg, synes jeg, spesielt offensivt. Vi har en del, vi klarer å avslutte mer angrep, og vi klarer å bryte gjennom, i hvert fall sånn halvveis, så det skal vi bygge videre på. Serien, kun 11 skåringer og 10 baklengs på de 11 første hjemmekampene for Brann. Det er noe annet enn det vi har vært vant til fra de røde opp gjennom årene. Kun én forandring på laget som spilte på Lerkendal, altså. På Lekke James. Så er det Wolf Eikrem som finner rommet der ute for Haugen. To gamle helter. Why are you back in Bergen? Bergen for me is my second home. It's the first European club I played for, and I've got a very very special feeling from this football club. So it's always good to come back. My wife is from here as well, so I've come back to my family as such. I got invited from Brann, actually, to come back and have some celebration with the fans. What do you think of what you've seen so far? To be honest, I missed the tempo, you know. I think there must be more passion and more tempo and more focus on scoring a goal. But of course, the technique is okay, but the tempo and the mentality, that's it. You're going to have a bit of tempo, you're going to have a bit of desire to go and hunt the ball down. And when you have it, get to do something with it. At the moment, it's not a lot of that at the moment, but again, you can understand where the club is at the moment. You two could have done a job in the dressing room, I think, this break. Thank you so much. Fin ball av foran, ut på Haugen. Bruker ro i fysikken. Ja, dette bra av Molde. Haugen! Ja, men for andre gang da, så får han Moldes største sjanse. Innenfor han måler Olansson, og det ser han også. Kom Zoom for enda den inn igjen. Her er tennis der! I krysslanda ut for bra! Mot Rismark, ut i returrommet til Gilbert Thomson! Sånn utfordrer Haugen. Ja, den frekk den til Tenniste! Sånn er han her igjen! Nei, vi har ikke skåret på 4 kamper, og det må vi begynne å gjøre snart, skal vi vinne fotballkamper. Men igjen så møter vi et godt fotballag i Molde, da vi er det Rosenborg for helg og Molde nå, og vi tar med oss 2 poeng. Og det, jeg føler vi viser i dag at vi kan være på høyde med hvem som helst, så det er ok resultat. Brann som kjent uten Dauda Bamba. Dermed blir laguttaket ganske greit for Lars Arne Nilsen. Det er de samme 11 som startet sist.
alt for dårlig, altså vi kunne fort ha tapt denne kampen. Så veldig frustrerende. Litt sånn støy denne uka her rundt Bamba, så nå skår han i hvert fall 5 mål for andre laget, så jeg, så han er kanskje en mann man ønsker velkommen tilbake. Det vet jeg ikke. Du ønsker han velkommen tilbake? Ja, hvis klarer å oppføre seg. Han sier at han er usikker på om han ønsker Bamba velkommen tilbake, da man klarer å oppføre seg. Ja, det får vi ta på bakrommet. Det er duggegresset, det er Bodø-Glimt på besøk. En kamp hvor begge trenere har lovet at her skal det gås offensivt til verks. Acosta er suspendert hos Brann. Stort pluss ved at Fredrik Haugen er tilbake fra skade. Og så Dauda Bamba altså tilbake igjen fra start. Tilbake igjen til Rosenborg etter sesongen. Nylig ball inn på Bonifis. Bra inning og retur ut til Sinkernagel. Og der Saltnes, og så 1-0 til Bodø-Glimt. Da det rom å angripe for Bodø-Glimt, og se hvor effektivt de gjør det også. Igjen det Sinkernagel. Der inne Hauge, og så det nesten selvmål. Samspill mellom Berisha og her Komsån! Går Jensen opp mot Berisha. Ja, sterk av Berisha som vinner hodeduellen ned til Bamba. Tilbake til Berisha! Det en meget god redning av Ricardo Friedrich. Plutselig det fyr i brann. Oi, kommer Friedrich. Det ikke bra. Keeperspill over. Så god tid der, Vormgård! Han har hvor god tid han har når ballen detter ned her i beina hans. Kan bruke Evjen stikker den til Sinkernagel. Dette Bodø-Glimt samhandlingen, og så avslutter han på, rett på en liggende Oppdal. Går Sinkernagel over ende. Dommer har godt utsyn til situasjonen, slår øyeblikket ut med armene og sier at det ingenting. Den første duellen der ute også, men de må nøye seg med hjørnesparket. Borm går, og det bra. Vunnet av Vormgård. Ja, det en sterk duell, og det ikke noe offside der inne. Og får et herlig tilsvar fra Dauda Bamba. Det sterkt det han gjør der, når han vipper den opp til seg selv. Og header ballen over fingertuppene til Ricardo Friedrich. Dette Evjen viser fram et par ganger, og det en fin stikker det til Bjørkan. Igjen Håkon Oppdal der, og redder Brann. Og se på muligheten her for Hauge, så plutselig det legget mot Dahl! Og der kommer ikke skåringen, fordi det offside på Jens-Petter Hauge. Ja, en av de situasjonene som vanskelige for assistentdommer. Det kan se ut som det hårfint onside, synes jeg. Blir det noe preget av at dere har et hjemmepublikum som nå som ikke særlig begeistret over det de ser? Ja, men jeg tror at hvis vi klarer å begeistre dem, så blir de begeistret. Det er jo det som litt av nøkkelen her. Og det klart at vi skårer litt lite mål, og vi spiller mye uavgjort. Så det ikke, forstår at det kan være frustrerende både for spillere og publikum. Så, men jeg tenker at hvis vi klarer å skape mer sjanser og skåre flere mål, så lar de seg begeistret av hverandre. Det har de vist før, og det kommer de til å gjøre igjen. 1-0, 0-1, 1-1, 1-1, 0-0, 0-0, 0-0, 0-0, 0-1. Og da har jeg ikke tatt med 0-0-kampen mot Åsane treningskampen. 0-0 mot Åsane? Nei, Brann sliter. Men de taper ikke! Nei, vi slipper de på det, sier Lars-Arne Nilsen. Vi taper ikke, vi slipper ikke inn mål. Hva med det? Fem vi har gjort bra, det er helt latterlig. Det må være unikt i verdenshistorien. Fem ubeseirede kamper på rad, Mats. Med
mer overraskende her hos Brann. Acosta er tilbake sentralt på midtbanen. Han var også suspendert sist. Fredrik Haugen er på benken fordi de ikke våger å bruke han alt for mye. Og så Grøgaard da, inn på venstre. En mot en mot Tenniste, og da gjør han det så lett. Ikke på kunstgresse eller naturgresse eller hva det nå skal være. Den er dette da. Chipper den over til Ruben Kristiansen. På direkten rett inn til Gilir Olavsson. Og der kunne Brann tatt ledelsen. Vi taper og skårer ikke mål igjen, så det er jo drita dårlig. Hva tenker man nå? Så det er tre kamper igjen av sesongen. Det er på en måte ingenting å spille for, i hvert fall ikke hva angår tabellposisjonen. Ja, men jeg er litt lei av å høre det. Vi har ikke noe å spille for. Vi må få med oss publikum igjen. Det er jo alt å spille for. Så det, selv om tabellposisjonen er ganske dårlig, så må vi steppe opp og få folk med oss igjen og spille bedre fotball. Så det er fortsatt mye å spille for. Det er det kanskje. Som jeg har hørt i denne podcasten, Dodo, det er hvordan du betegner Branns trener Lars Arne Nilsen. Han er jo kong Gud. Ja, det er jo veldig mange, hvis vi skal være ærlig, som mener at han bør trekke seg. Eller få sparken. Det er i hvert fall tid for å diskutere det. Det er fortsatt lett å fange gode stemningsbilder fra Brann stadion. Faktum er at engasjementet rundt klubben for tida er inne i en mørk bakgatte. Mot Bodø-Glimt var det solgt 8875 billetter, men langt færre var inne på stadion. Det var jo veldig få folk, og det er trist. Altså, de har jo ikke fått det til i år, det er jo alle enige om. Spillere, trenere, supportere, klubb. Der er Saltnes, og så er 1-0 til Bodø-Glimt! Nå ligger vi i en posisjon der vi kjemper ikke om noe edelsmetall og Europacup, og da... Og vi har heller ikke spilt spesielt spennende fotball i det siste, så at det er 8-9000 da, det synes jeg faktisk er ganske bra. Fredrik Haugen er kneppet mer selvkritisk til det som skjer i Bergen for tida. Man har jo litt seg selv å takke også da, når man er 6 uavgjort på rad, det vi har nå, lite mål. Og du merker jo selv når du ser fotball, du har lyst til å se mål og offensiv fotball og sånn, så vi vet jo det at det er der vi må levere hvis vi skal ha hele gjengen med oss. For bataljonen er fokuset allerede å forsøke å spore positivitet for neste sesong. Det må vi gjøre. Vi er jo brannsupportere. Vi har jo vært der før. Vi er bare nødt til å tenke at neste år, da blir det mye gøyere. Det er på en måte halmstrå nå. Det er alltid et halmstrå.
Og selv om styreleder Lillebø Hansen uttaler seg både diplomatisk og pragmatisk. Det er nok både en bevisst strategi og en temperaturmåling. Det er mange meninger om brann. Vi må prøve å formidle essensen i det. Er det ingen tvil om at den generelle misnøyen med Lars Arne Nilsen og underholdningen som serveres på Brann stadion er økende? Det er fragmentering. Vi er brannsupportere. Det er utrolig mange tusen meninger om brann. Og noen er veldig negative, andre er litt mindre negative. Det også må vi leve med i Bergen. Det er rim i gresset, og vinteren har kommet også til Bergen og Vestlandet. I det Brann og Odd kommer ut her. Og det er vel kanskje en kombinasjon av kullen og de skrekkelige resultatene som gjør at det er såpass få som kommer for å se Brann i kveld. Etter et fint samspill med Dauda Bamba. Flagget er oppe på Berisha. Det så det nesten ut som han visste. Her Berisha. Der er han vel. Den ser veldig riktig ut. Ser korrekt ut. Å, det er bra satt i gang av Oppdal. Fantastisk ball opp på Gilbert Komsom! Oversikt hva som skjer foran seg i banen. Men her er Berisha! Kampens største mulighet. Har fire spillere inn i 16 meter. Og der er Bamba! Så får han trilla den i mål! Dauda Bamba! Abraham har lenge klart å holde et ordentlig trykk på det her. Og her får de lønn for strevet. Og da kan vi få et interessant siste kvarter på Brann stadion. Sjuende skåringen for Dauda Bamba. Fullt fortjent er det at det er Brann som får hull på byllet. Og litt tilfeldig at han detter i beina til Dauda Bamba. Fra magen til Kristoffer Barmen. Og så trer den langs bakken helt inn til startpilota. Mot Børven. Og der sier dommer skjermen at det er over. Det blir aldri noen stor fotballkamp på Brann stadion, men hjemmelaget, de vinner fortjent. Fredrik Haugen var god for de røde. Hva gjør det med dine arbeidsforhold de neste 14 dagene når det er landskapspausene på trappene og ha denne trepoengeren i boks? Nei, det er god stemning på trening, og det er lettere å gå på trening. Men vi har egentlig hatt en bra gjeng som jobber hele tiden, men det er klart alltid litt enklere. Men det er bare synd vi kom litt sent i gang. Vi skulle gjerne ha kommet for et par omganger siden, så vi kunne hengt med opp i toppen. Gjør det godt for deg at Vibeke Johannessen i intervju med oss i går legger det 100% dødt, den diskusjonen om din fremtid? Ja, det er jo fint det. Det hjelper sikkert litt i dag også at vi vinner, så det, sånn er fotballen ofte. Det er jo mye som ikke stemmer fortsatt, det er jo det, men vi vil i hvert fall en del og komme til en del sjanser. Jeg synes vi vinner veldig fortjent i dag i hvert fall, så det var i hvert fall et lite steg i riktig retning sammen. Vi må jobbe hardt for å få alle med oss. Så, ja. Kokken Asar? Kokken Asar, ja. Det er han som fikser kålrabistapen og rødkål. Så dere har vært på julebord i går, det er oppladning til match? Ja, det er absolutt. Akkevitt og full pakke, så det ble sent, men i dag er vi klar for å levere.
Etter 1-0 så rakner vi helt, og det er anarki ut på der. Det er ingen som tar ansvar, vi slår sprekket, og vi gir de kjempebrud. Det er vanskelig å forklare hvordan det kan skje. Ja, de ga meg i hvert fall noen svar, og de var ikke bra. Det er godt det er en kamp igjen å vise at dere har noe å fare med i 2020. Det som skjer etter hvert med det brandforsvaret, det altså, hadde ikke visst bedre, så jeg kalte det rent mytteri. Jeg har lyst til å bare forlate dette stedet, forlate Bergen by og flytte til Karibien, der du nettopp har vært, og bare bli der og bare glemme alt som handler om dette forbannede skitlaget! Helsike, jeg tror dere ikke mer! Ja, fytti bikkjegrisen, det er noe av det verste jeg har sett. Det er ikke til å tro hvor lite de flytter seg, og hvor enorme spillerom de får godsespillerne. Og klart, det var rom i alle retninger. Kristoffer Barmen her satt og gjorde narra og latter av at de har vært på julebord i går med Asa Karadas. Jeg vet ikke hva slags inngang de har hatt i kampen her. Altså. Fredrik Haugen så vi var sur på 4-5-0 der og skubba spillere over ende. Og Lars-Arne Nilsen satt stort sett på benken sånn som det der. Det var fryktelige scener å være brandsupporter i dag og se det her nå når det er en kamp igjen skal møte Viking i Vestlands Derby neste kamp. Ja, nå er de jo fremme der og unnskylder, men det er... Ja, men du tror ikke, jeg satt og følte litt ekstra med kampen her. Og det, og forflytningsevne og vil til det hele tatt spille fotball ut på der uten å ta vekk noe fra godset. Jeg tror at de må ta et nytt møte på styrerummet og diskutere det her igjen. Er han riktig mann for Brann videre? Kristoffer Barmøv sånn omtrent på stillingen 0-3 tenker Tror du han kom på arkevitten? Ja, ja, ja. Kanskje kveste Barmøv for dette? Vi kan ikke det. Jeg kjenner Barmøv. Ja, ja, ja.
Nei, jeg synes det var urkomisk. Altså, mange folk som trodde dette var alvor, og da følger ikke med i timen. Altså. Lars Arne, han synes du var den beste spilleren deres, og mente at julemat var en ideell oppladning for deg. Blir mer julemat enn å fremme opp siste runde? Ja, hvis resten gjengen også får de, så blir det julemat, så tror jeg det blir bra. Det er uansett applaus som møter lagene når de kommer ut på matta. Ble 2-1 til Viking i Stavanger tidlig i sesongen. Acosta, han ute med skade. Oppdal i mål. Rolandsson, Kristiansen på bekkene. Barmen, Yttergård Jensen, Haugen på midten. Komsom kommer inn i stedet for Berisha, som også han ute med skade. Bamba og Grøgaard er de. Azar Karadas med tommelen opp. Sunget av full alt fra nesten samtlige Brann-spillere. Ikke vært den mest målerike stadion, Brann-stadion, denne sesongen. De har vunnet 5 kamper, Brann. Dem har de vunnet 2-1 mot Kristiansund, 2-1 mot Sarpsborg, 1-0 mot Lillestrøm, 2-1 mot Stabæk og 1-0 mot Odd. Bare ett mål seire. De har spilt 1-1 mot Godse, Vålerenga og Bodø-Glimt. De har spilt 0-0 mot Mjøndalen, Haugesund og Molde, og så har de tapt 0-1 for Rane og Rosenborg, og 2-3 mot Tromsø. Så neste helg, cupfinal mot Haugesund. Her kommer Viking. Tytcher skjærer inn i banen, og så kommer en avslutning, og det er en kjempe-offside. De har jo på papiret sitt beste lag på lang tid i Brann, og likevel så presserer de dårligere enn de foregående sesongene. Da er det jo mange som lurer på om Lars-Arne Nilsen er den rette mannen. Furdal er løp fra Bitucci. Ballen er god. Her kommer Simen Bitucci. Litt skrått hold. Rolandsson har kommet på riktig side. Bitucci, ja, den er to erkerivaler dette her. Det er også den kampen som har blitt spilt flest av på øverste nivå siden 1948. Her ble hovedseriens start da. Norsk fotball. Ved vattnet, her kommer Viking. Det er en godt innlegg, og det er en heading. Ja, her går det gjennom helt bort til Haugen, som skårer 1-0 til Brann. Den sklir gjennom hele feltet, den, og der borte står en ekte Brann-spiller, Fredrik Haugen, og banker den i nota. Det trengte publikum. Kjellmann stusser den videre, det er bra det. Bitucci kan legge den til Furdal, prøver den inn foran mål, og der er det scoring! Og utligningen er et faktum, og det er Torstvedt som også skårte i Stavanger. 17-0 i Håråsen, da er det en offside. Det er en god ball. Det går, ja, kommer først på den faktisk, foran Hove. Bamba legger den tilbake til Grøgaard. Der kommer Hove. Ja, fine kombinasjoner det. Grøgaard, Yttergård Jensen. Fint det her også. Rubbe Kristiansen opp til Barmen. Stikker den til Yttergård Jensen. Og det er nesten et perleangrep som blir avsluttet. Fint klappen av Grøgaard. Sikte inn på Bamba. Med corneren, og de er nære, og her da. De er det for rydda opp. Det er nære på at Brann tar ledelsen her. Ja, ned frispark mot Haugen. Rune Torstvedt. Haugen er Andrej Mai, og så er det Varmgård til et hjørnespark. Brann i finalen. Han får dytta den fram til Bamba. Her er Grøgaard. Bamba trekker seg innover. Kan dytte den til høyre. Det gjør han også. Rolandsson. Treffer bare. Stanges ut fra kaptein ved vattnet. Oi. Her kommer Kjellmann. Dytter den til siden. Helt alene gjennom. Furdal skipper den i mål.
og 2-1. Og Viking har snudd i Bergen. Nedturen fortsetter for Brann. Bamba. Stoppes av Hove. Kommer ytterpå Jensen, skal frispark for det også. Her leder de 2-1. I det Hauge slår den veldig presist på bakerste. Slås den igjen, og det hører vi at publikum ikke er spesielt fornøyd med. Kommer Lange fra Oppdal. Nærmer seg pause. Ruben Kristiansen får et hjørnespark. Ja, den fri. Ibrahimai har støtt i Vikstøl, men der blåser Lise godt Hafsås av den første gangen. Og hør på publikum. Det de sender masse folk fram, og da gjør vi også. Det er jo perfekt. Det må være kjekt å se på. Ibrahimai slår den ganske høyt. Får en liten dult i ryggen. Dødball på bakerste. Ja, det godt. Og så kommer han ikke på den, Borgård. Fjord gamle Pereira, som virkelig har vært god med sesongen. Her kommer venstrebekk Kristiansen, og den... Ja, det godt forsøk, Rødgård. Ja, her det skuddposisjon, og den spiller litt veldig grunn. Retur, der Kjellmann i offside. Så det blir ikke tellende, det skåringen der. Men... Bare på topp, i stedet for Kjellmann. Det vil mest ut på her, Vikingutta. Det ikke noe desperasjon å spore i dette brandlaget. Sikker Betyrci den til Vikstøl, som har blitt med frem, og der det skåring. Der det 3-1 til Viking. Det Ildraimai. 3-1, og hva det Brann driver med? Dette noe i nærheten av et mytteri. At spillerne blør for drakta utpå der. Ingen. De står og sover, de mister ballen. Ingen jobber, de bare lunter hjem. Nå er jeg langt unna han å skare her. Her kommer Asa Karadas, vi ser om han kan livne det opp da. For overlap. Bra spill av Viking på nærmeste, og her skal det være et av et mål, og det det også. 4-1! Og der sitter han for Torstvedt. 4-1! 6-0! Ble det til Godse mot Brann i Drammen. Her det 4-1 til Viking. 10 mål! Og vi ikke ferdig spilt her på de to siste kampene nå, innsluppet for Brannlaget. Med antall skåringer her, Happerem seg gjennom. Skal det bli enda en skåring da? Brann ledet altså. 1-0. Kommer hjørnesparket fra Haugen. Midt i feltet, og så det en god heading av Azar Karadas. Juli Bjordfjell. 2-20-0. Haugen, rett i munnen. Grøgaard. Og Haugen. Klokka går. Passert 81 minutter på bakerste. Der Karadas. Sender den inn, og den går i tverlegger. Han betegner på Brannlaget. Mikael Berg Kvinge, født midt på sommeren 2003. Rom nå for Bamba. Her kommer 16-åringen. Det bra til Barmen. Litt optimisme på tampen her da for Brann. Bamba inn i banen, skyter via. Ja, den går vel bare til Haugen der borte. Og bortom en vikingspiller. Da har vi Mikael Kvinge. Dragningene sitter. Ja, det jo med å tenne litt håp da, for dette Brannlaget, og så! Og nesten der også. Der det på, men jeg synes han fortjener en scoring i avskjeden nå, Asa Karadas. Han har jobbet for maten i dag. Her kommer Viking med mange. 3 minutter legges til. Ibrahimai. Og så holdes den inne, og så settes... det trodde jeg gikk inn. Her da, Karadas. Hatt 4 sjanser allerede. Her får han et hjørnespark. Den bryter 16 år gamle Mikael Kvinge. Setter fart. Og så blir det støtte til Haugen. Innlegget, der Karadas selvfølgelig, og den vinner HV i lufta. Yttergård Jensen skyter, Rausbø holder den returen der også. Kjemper opp for Tommy Høyland. Stikker den perfekt til Fridjonsson, runder Oppdal, og så setter han inn den definitive spikeren
5-1, Bjarne Berntsen og Viking. De er ikke flaue. Langt nok 11 mål har Brann sluppet inn på de to siste kampene. De to kampene som skulle gjøre at sesongkortsalget gikk som en drøm. Det kommer til å være blytungt å selge de. Og hva skjer med denne mannen, Lars Arne Nilsen? Har han tillit blant spillerne? Har han tillit på styrerommet? Hva tenker han selv om det han har fått sett ut på her? Regnet har gått over til snø. Det er vinter. Det er iskaldt i Brann. Det er trist. Det er ikke noe lysglimter å spore. Jeg føler at de prøver å gjøre så godt de kan. Men... Ja, føler du det at de prøver å gjøre så godt de kan? Ja, jeg vet ikke om jeg skal ta dem på heller. Det er bare blytungt. Det er tungt å stå her nå. Ja. Vi er et lag. Vi står sammen. Vi vinner sammen. Vi taper sammen. Og, ja, det er beintøft. Det er en tung tid for sportsklubben Brann Ferdagsdato. Jeg håper at vi kan få restarte og at vi kan få... begynner på nytt. Det er de to siste kampene var totalt kollaps, dessverre. Det, jeg har ikke så mye mer å se. Føler du at kan dette ha vært din siste kamp som Brann-trener? Det håper jeg ikke, men det er ekstremt motivert for restart og bygge et nytt lag. Det må jeg bare si, men det er ikke dermed sagt at man får lov til. Sesongen 2019 over. Brann blir nummer 9 på Eliteserietabellen. Det er langt under det klubben hadde som ambisjon, og de avslutter altså med 0-6 tap i Drammen og 1-5 tap hjemme mot Viking. Da dommeren blåste for siste gang, så kunne man høre Nilsen må gå fra tribunen, og det er der spenningen først og fremst ligger nå. Det er ikke sånn et lag på sportsklubben Brann skal fremstå på hjemmebane, og de to siste kampene har vært rett og slett så langt de får bra nok så det kan komme. Så skal vi gå gjennom sesongen og så skal vi prøve å finne noen svar på hvorfor ting blir sånn som det blir. Da. Så i morgen snakke sammen og finne ut hva som må til, for dette går jo ikke. Det er helt grusomt flaut for både oss som spiller og supporter og alle som er fra Bergen egentlig. Jeg er bare forferdelig skuffet rett og slett i dag, og har kjennet på, jeg er utrolig glad i denne klubben her, og har så lyst til å få til de gode opplevelsene sammen med supporterne, så det er rett og slett vondt at vi ikke lykkes bedre i kveld heller. Men har styret tillit til Lars Arne Nilsen? Vi diskuterer ikke tillit i dag. I dag er vi veldig skuffet. Veldig skuffet for sesongen. Det er mange ting som nå skal under lupen. Så det blir ikke temaen i dag. 12. desember er det styremøte. Er trenerens stilling tema der? Det vil jo jeg anta. Og vi kommer nå til å gjennomføre den planen vi har når det gjelder det. Administrasjonen kommer til å kjøre evalueringen sin. Og så legger de det frem for styret. De er nødt til å komme med noen konkrete punkt som skaper tillit hos folk. At folk må få forventning inn mot sesongen 2020. Så skal jeg gå rett på sak, og det skal du ha sikkert mer på. Og det er at Lars Arne Nilsen er fortsatt trener i Brann. Og vi ser nå fremover mot 2020. Vi har hatt en grundig evaluering, en grundig gjennomgang i styret. Og vi har samlet bak en ny satsing for å gjenskape sportsklubben Brann i toppen av norsk fotball. Og forhåpentligvis gi Bergen et fotballag som vi kan være stolt av igjen. Det er veldig lite fornøyd med sesongen som har vært, og det skal vi snu. Og jeg har aldri vært så motivert i mitt liv, og aldri vært så kamplysten og lyst til å begynne en ny sesong. Det er helt dødt! Det er ingenting! De er klar for å gi han sparken. Han går inn og holder en skikkelig tale og klarer å få de til å snu. Hele styret har nå lagt hodet sitt klar for hogg. Klubben velger treneren og ikke garderoben. Den er ny. Og det skal bli utrolig spennende å følge det eksperimentet. Fra første treningskamp i vinter, så vil Brann ha dette presset på seg. Men nå, fra nå av og frem til sesongstart, så må de tenne gnisten. Men det skal bli uhyggelig interessant å se hvordan det skal gjøres. Jeg vil ha gull!